Fundamentalsetninga for integral. Og her har vi en figur som illustrerer et areal under en graf, både overfor x-aksen og under x-aksen. Og over der nå. La oss finne det totale arealet A på en alternativ måte enn i forrige avsnitt. La oss se på. A, det totale arealet under grafen fra A til B. Det er altså fra A til B. Det er altså dette arealet her som er det totale arealet da, som vi kaller A. Som er fra start til slutt, fra A til B. Det er lik da dette integralet, formelt sett kan vi da skrive det sånn, fra start til slutt, sånn som vi lærte om i forrige video. La oss nå se på hjelpearealet, eller en arealfunksjon, som er arealet mellom A til X, altså fra A til X, der X-en er et eller annet sted mellom Arne og Bjørnar. Det er da A som funksjon av X, da, arealfunksjonen. Det er arealet som starter på A og slutter på X, som slutter der da. Det er da fra A til X på denne måten av høyde gange differensialet dt. Legg merke til en liten sak her nå, at her har vi X som dummy-variabel, altså integrasjonsvariabel, mens her har vi T som integrasjonsvariabel. Og grunnen til det er at vi har brukt opp x-notasjonen der, og for å ikke blande den x-en der med den dømmevariabelen der, så har vi valgt noe annet der nå. Men det er bare en dømmevariabel, og det er bare et navn, og det spiller ikke så stor rolle. For vi ønsker å kalle den der for x, der altså x-en er et eller annet tall mellom Arne og Bjørnar. Og da må vi kalle det som står her noe annet enn x, for å ikke blande. La delta x være en liten tilvekst til x. Det betyr at hvis vi opprinnelig står her, så går vi da x pluss delta x. Det betyr at den der kaller vi da delta x. Det er altså bredden på det rektanglet der nå. Og da ser vi at det eksakte arealet, det er jo det som er akkurat der, her nå, hele det arealet der som går akkurat sånn, det eksakte arealet, det er da rett og slett differansen mellom a av x pluss delta x, som er altså forskjellen mellom hele arealet, som er det her, hele dette arealet, som er dette, minus avx, og hva er avx? Jo, det er da dette arealet her nå. Og differansen der, det er da det er mellomarealet her nå. Det er det grønne, som er det eksakte. Så hvis du godtar det, så kan vi dermed sette opp følgende ulikhet og si da at vi har at det arealet der nå, dette arealet her, det er da lik høyden som er f av x, den der, gange bredden som er lik delta x. Det er det lille arealet, vi kan kalle det gjerne A lite. Det er da mindre eller lik det eksakte. Og det eksakte arealet er det jo der, det er jo det vi gjorde her nå. Og det er mindre eller lik det vi kaller A stor. Men A stor, det er jo dette arealet her nå. Nemlig, det er jo når vi har hele høyden x, f av x pluss delta x, det er jo denne høyden derifra. Det er dit, så det er den høyden der, som er den, gange den bredden der, som er den. Og vi innser da at det eksakte arealet er noe av det mellom det store og det lille, et sånt her sted, og derfor så kan vi sette opp denne ulikheten her. Og det vi nå gjør, det er rett og slett å dele på delta x på begge sider. La oss se hva det vi gjør da. Da tar vi her, og så deler vi på delta x her. Og nå må vi dele på delta x her, og så må vi dele på delta x der. For da ser vi at den strykes mot den, og den strykes mot den, men her må den bli med fortsatt. Så det betyr at det eneste som overlever der er f av x, og det eneste som overlever her er altså f av x pluss delta x. Mens den i midten,
Den blir da uendret, da vi har da bare delta x'en der og delta x'en der. Så tar vi grensen når delta x kommer til 0, det vil si at vi lar den der bredden, delta x, bli fryktelig liten. Og når den blir fryktelig liten, så får vi da dx, for det er den måten vi skriver det om. Men når vi mener at delta x blir fryktelig liten, så har det en egen skrivemåte dx, som kalles et differensial. Så i den grensen, når den blir fryktelig liten og går mot 0, da ser vi at vi får bare f av x der. Og det der er jo ingenting annet enn definisjonen av den deriverte. Altså, det er lik denne. Så da har vi at f av x er lik den deriverte av arealet. En gang til det jeg sa der er så viktig. F av x er lik den deriverte av arealet. Og da er altså av x er da lik den antideriverte av f av x. Ja, det var fryktelig vanskelig å forstå. La meg skrive opp en gang til så vi kanskje forstår det her nå. Da skriver vi opp den ligningen her en gang til. Og så skal vi gjøre noe med den ligningen der, som er en sånn formell huskeregel. Hvis de nå tar den antideriverte på venstre sida, så må vi også ta den antideriverte på høyre. Men den antideriverte av den deriverte, det er jo bare funksjonen selv. A, så da får vi den bare med på høyre sida her, så får vi bare a av x. Fordi at det er bare den som overlever når vi har antiderivert og kansellerer den med deriverte, for det er inverse funksjoner. Men så har vi da på høyre sida her, der har vi jo, da kan vi ikke gjøre noe annet enn det som står, så det er den anti av f av x, sånn som dette. Og da er altså konklusjonen det her, at arealet av x er lik den antiderverte av f av x. Altså, av x er lik den antideriverte av integranten f av x. Så det jeg da bare sier her, er at den litt uformelle huskeregelen her nå, det kan være grei for å skjønne hva som er hva her, og for å skjønne at a-en er faktisk den antideriverte. Så som en huskeregel at a-en står egentlig både for arealet, hjelper arealet a, og det står altså for en antideriverte, og da spørsmålet er antideriverte av hva? Jo, nemlig integranten n, så integranten f av x, så står inne i integralet. Altså, a er den antideriverte av f av x. Og vi kan skrive den som en eller annen funksjon, store f av x pluss c. Skal snart forklare hvorfor. Og a-en arealet har vi også sagt er lik den integrale fra start til slutt av integranten f av t. Hvor den deriverte av den store f-en, den lille f-en. La oss se hvorfor. Jo, for da tar vi rett og slett utgangspunkt i den ligningen her igjen. Den her. Og så ser vi følgende ting. Hvis de nå tar og skriver opp antideriverte av f av x, var det som står her. Det er lik den store f av x pluss c. Og så tar jeg nå og deriverer hele venstre sida, og så tar jeg og deriverer hele høyre sida. Da får vi at den deriverte av den antideriverte, ja, men det er jo bare f av x selv. Og så tar jeg og deriverer store f-en, ok, det blir jo bare det blir, deriverte av f av x. Og så tar jeg også og deriverer en konstant, men en derivert av en konstant er 0. Med andre ord, derfor så ser vi det her at den deriverte av den store f-en er integranten. Så la meg bare viske ut det her, for det var bare en liten kladd for å prøve å erkjenne at for å lage noen huskeregler for hvorfor det er akkurat sånn som jeg påstår at det er. Så. Det totale arealet under grafen f av x mellom a og b, altså det totale arealet, det er det blå arealet her nå, det er dermed gitt ved. Arealet, det er arealet som er fra a slutt minus a start, og det er jo fra, husk på at nå har vi altså arealet a av x,
som starter på A og slutter på X. Og hvis den slutter da på B, så får vi at den B-en er der. Og hvis den da slutter på A, så får vi altså A-en der oppe. Og da ser vi at vi bruker den der, for da har vi funnet ut at integralet her nå, som vi ser her oppe, så har vi funnet ut det her at integralet, når vi starter på A og slutter på X, det er lik den store F-en. Så da blir det her lik, da blir det her lik F av B, sånn som der, pluss den konstanten. Og så blir det her F av A, sånn som der, pluss den konstanten. Men da ser vi at den konstanten, når vi skal trekke fra der, kansellerer mot den konstanten, og derfor forsvinner konstanten. Og det spiller ikke noen rolle når vi har et såkalt bestemt integral, og vi står igjen bare med den minus den, altså F av B minus F av A, der altså den F-en, store F-en er definert ved denne ligningen. Dette er det som utgjør fundamentalsetningen for integral. Nemlig, anta at vi har lille f av x er en kontinuerlig funksjon. Da er integralet der vi starter fra a til b, altså arealet under grafen f av x, det er lik f av slutt minus f av a, som er f av start. Hvor altså den store f-en er definert ved en ligning her, der f-en er altså en antiderivate av f av x. Og igjen så vil jeg ha bare en huskeregel her nå. Selv om jeg gjentar meg selv nå, så er det her såpass viktig, synes jeg, å ha det som en formell huskeregel. Så nå bare skriver jeg opp igjen denne ligningen her nå, en gang til. Sånn som dette er lik f av x. Og så sier jeg det bare at, sånn som dette, nå har jeg skrevet opp ligningen. Og så tar jeg bare antiderivertet på venstre siden, og så tar jeg antiderivertet av høyre. Og da sier det at antiderivertet og deriverte selv, det er inverse operasjoner, så de kansellerer hverandre. Og da står igjen bare med f av x. Og det er altså lik den karen der, som er anti av f av x. Lille f av x. Med andre ord, altså at f av x er lik antiderivert av f av x. Og hva er f av x? Jo, det er den integranden som står i det integrale her opprinnelig. Så det er den f av x-en der. Med andre ord, det den store f-en her er, det er den antiderivate av lille f. Altså, store f er lik anti av lille f. Og hva er lille f? Jo, det er den som står inne i integranden. Konklusjon. Vi finner arealet under grafen dersom vi finner den antiderivate til integranden av f av x, altså den omvendte integrerte, den motsatte av den deriverte. Da finner vi arealet under en graf. Så hvordan finner vi en antiderivate til en funksjon? Det skal vi se på i neste video. Så en liten ting til her nå. Her kan vi også skrive på følgende ting. Siden integrasjon er antiderivasjon, så er derivasjon og integrasjon inverse operasjoner. Det er kanskje en tredje versjon av det jeg har sagt nå, men likevel er det såpass viktig at jeg tror det er verdt å se på det. La oss se på den funksjonen der, og skrive følgende uformelle huskeregel. Det er det at da setter vi inn da for f av x her nå? Jo, og da fant vi at f av x, det var jo f av x'en her, det er jo lik bare den deriverte av den store f'en. Og det vi tar og gjør, den lille f'en der nå, sant? Den der er jo den, og det er lik den deriverte av denne, så setter vi den inn der nå, altså vi setter inn den der, så substituerer vi med den, og da ser vi at integral og derivasjon er inverse operasjoner, og da er det start, da er det start der og slutt der, og da blir dette f av slutt minus f av start der nå. Altså, vi tar at den integrerte og den deriverte omvendte funksjoner, så de utligner hverandre, og vi står igjen bare med denne her.
Helt til slutt. Det der er en formell måte å skrive det på, en formell huskeregel. Og man kan være veldig greit å ha dette der nå, for å se sammenheng om hva er en antiderivert etter hva, og hva er en derivert etter hva, og så videre. Så ta utgangspunkt i ligningene, ta anti på begge sider, så ser du det. Eller husk også på at integrasjon og derivasjon er inverse funksjoner, så det betyr at de utligner hverandre her nå.